Bildet her, det handler om det som skjedde, eller noe som skjedde Genesarets sjøen etter at Jesus har stått opp fra graven. Og han var av og til borte, og av og til var han der. Og de begynte å bli vant med å være alene, og samtidig var de fortvilt over at han var borte. Men så en natt så var noen av dem ute og fisket for å få for å gjøre et eller annet. Han bodde oppe i en liten by som heter Betsaida. Og så, plutselig, de har ikke fått noen ting. Og så ser de en mann inne på stranda som roper til dem. Og så sier Johannes, som står der i båten, det er Jesus. Og dermed så springer en ut i og møter Jesus der, og så sier han at Jesus har ventet dem, for han har, de har fisk på en kullild der. Men så skjer det at plutselig så får de fisk. De får 153 store fisker i ett nå, og som de drar på land. Og jeg lurer på hvorfor 153. Og det, jeg har ikke svaret. Jeg vet bare at 153 er et interessant tall. Det er summen av alle tall fra 1 til 17, og det er 9 ganger 17. Så det, 17 betyr noe der i den sammenhengen. Men det som skjer, er at da de ser Jesus, så roper Jesus, kast garnet på den andre siden. Og det er det de ikke vant med, for de fiskerne visste hvordan de skulle kaste garnet. Og hadde en vane som de ikke kunne tenkt seg å bruke. Og så kastet de garnet på andre siden, og så kommer fisken. Og det der ser jeg som et signal samtidig, at det ikke bare at det er på andre siden av båten, men det er på andre siden av det de var vant til å tenke. De måtte over på en helt annen måte å tenke på. Og først, og med, enda mer betyr det at det de får signal om, det kommer fra den andre siden. Jesus var allerede på den andre siden. Han var ikke der hos dem lenger. Men samtidig han kom fra den andre siden for å gi dem en beskjed. Det er det den historien.